president. Det hyggelig å konstatere at dette noe det bred enighet om. Det hadde jeg for så vidt også forventet at det ville være, fordi det jo ikke en sak som man burde ha noen grunn til å være imot. Det å få til et bedre klareringssystem på tvers av grensene, det være seg i Norden eller Europa, har vært et tema lenge i de fagmiljøene som jobber med dette, og innenfor medieområdet. Innenfor EU-området har man hatt prosesser på dette, men jeg tror jo faktisk at vi i Norden vil kunne peke ut en kurs for hvordan dette kan håndteres. Fordi juridisk sett så det ikke så enkelt, og innenfor EU så strever man med å finne gode modeller for hvordan man kan gjøre det. I det nordiske har vi allerede etablert avtalelisensordningene, og det et utgangspunkt for å jobbe videre. Og dersom vi kunne finne frem til gode modeller, gjerne i samarbeid med rettighetsorganisasjonene, tror jeg faktisk at vi her oppe i nord kunne vise vei i EU-sammenheng, noe som ville være av veldig stor betydning. Og kanskje det også sånn at hvis man ikke når i land innenfor det tradisjonelle nordiske samarbeidet, så vil dette være et tema man burde søke å finne løsning på bilateralt, kanskje med Danmark og Sverige. Bare det ville være en stor vinning. Det klart innenfor medie- og bokområdet for den sakens skyld, filmområdet, så vi da i et beslektet språklig nedslagsfelt som gir et brukbart utgangspunkt for å tenke dette som et felles marked og et felles oppslagsområde. Et viktig tema i dette bildet jo tilgjengeligheten av public service-kanalene, altså allmennkringkastingskanalenes arkiver. Det kanskje det fremste konkrete eksempelet, hvor digitaliseringen av disse og tilgjengeliggjøringen av disse for et alminnelig publikum fordrer altså at man skal greie å finne løsninger som strekker seg lengre enn den nasjonale grensen. Men også hvis man ser på bevegelsen inne på mediemarkedet, så ser man at det ganske store eierskap som nå etablerer seg skandinavisk eller nordisk. Innenfor avis, innenfor TV-området det samtaler på tvers av grensene, og en felles system for rettighetsklarering ville bane veien for at vi kunne lage flere, eller styrke mulighetene for å lage felles offentlige rom i Norden. Og det fra et større politisk perspektiv i forhold til nordisk samarbeid utrolig viktig. Altså det som vi har Nordvisjonen som felles programproduserende enhet, som lager fine programmer, og det veldig viktig og nyttig og økonomisk riktig. Men svakheten jo at de felles offentlige rom ikke mange. Skavlan på fredagskvelden jo det gode eksempelet på et godt fungerende felles offentlig rom, og antagelig en program som i sin flate representerer noe av det beste vi ser i forhold til det å få til integrering i Norden. Hadde vi et bedre utgangspunkt for rettighetsklarering, så ville hele prosessen rundt det å skape slike typer programmer bedre seg dramatisk. Man vil også skape, hvis man får dette til, et bedre utgangspunkt for inntjening for kunstnere. Rett og slett ved at markedet blir større. Fra å forholde seg til markeder i Norge bortimot 5 millioner, så vil man altså kunne forholde seg til et marked på kanskje 22, eller 20 i hvert fall. Og det klart, det gir også et utgangspunkt for inntekter som svært kjærkomment, sett i lys av de statistikker vi har, som forteller noen ting om kunstneres inntekter. Så jeg setter pris på det initiativet som regjeringen signaliserer å ha tatt. Dette forslaget og vårt forslag bør ses på som et uttrykk for utålmodighet, og vi kommer til å forfølge dette fremover. Men utålmodigheten altså viktig, fordi den teknologiske utviklingen går enormt fort, så vi ligger etter i forhold til å kunne nyttiggjøre oss det denne utviklingen ellers burde gi oss muligheten til. Så med det som bakgrunn ser jeg frem til å høre statsrådens
innlegg om dette.